Tusen takk skal du ha. Jeg skal prøve å snakke litt om hva vi har håp om å få til i Nordaker, og litt om hva vi har fått til for å skape et mer transparent og varmere nabolag, og sørge for at alderdommen blir litt livligere enn den i dag. På vei inn i det skal jeg ta dere med inn i to perspektiver, som et bakteppe for det vi tenker. Hils på Fred. Fred, de siste årene han ledde, bodde i omsorgsbolig i Nordaker og var avhengig av rullestol for å forflytte seg. Og det som skjedde i Nordaker da, det var at en fra vårt søknadskontor kom hjem til Fred for å vurdere hvilke ting han trengte for å klare livet sitt. Vi fattet et vedtak, og hjemmemottjenesten gjennomførte det vedtaket. Alt var såre vel, og de fleste i Nordaker var veldig fornøyde med det de fikk av hjemmetjenester. Sånn ville ikke ha det mer i Nordaker. Hvis dette hadde vært i dag, så hadde vi gått hjem til Fred, og så hadde vært nysgjerrig på hvem du, Fred? Hvordan har ditt liv vært? Hva du interessert i? Hva tenker du at livet skal være nå? Altså gjennomføre mer en sånn mestringssamtale, ressurssamtale, og finne ut av hvem Fred er. Og hva hadde vi funnet ut hvis vi hadde spurt Fred om det, tror dere? Da hadde vi funnet ut at Fred var sertifisert julenisse. Og det veldig få av i verden. Han reiste altså rundt i verden på nissesymposier, og Fred har vunnet nisse-OL flere ganger. Det en informasjon som ikke vi fant før. Men hva kunne vi gjort hvis vi hadde fått det bildet av Fred? Vi har mange barnehager i Nordaker. Hvis vi hadde hatt et system med noen frivillige kanskje som kunne kjøre, han sagt, jeg kan godt kjøre hvis Fred trenger noe. Og så kunne vi spurt Fred, ok, vi har noen som kan komme og hente deg. Kunne du tenke deg å være julenisse i barnehagen etter jul? Hva tror dere Fred hadde sagt? Jeg tror han hadde sagt ja. Og hva sier vi til Fred da? Du er fortsatt behøvd. Det ikke sånn at nå livet i en avslutningsfase. Ja, du trenger hjelp fra oss for å mestre livet ditt, men du kan fortsatt bidra i Nordaker, og du er viktig for barna i Nordaker. Hadde vært et fantastisk bidrag til Nordaker og til barna, og ikke minst for Fred. Et annet perspektiv. Vi går av med pensjon når vi 67, eller i realiteten du kallet 65 år. Hva sier samfunnet da? Takk skal du ha, nå det frilek. Og hvor lenge varer den frileken dere? Den varer i 25 år hvis alt går bra. Et kvart liv med lek og moro. Fra en dag til en annen har jeg frigjort 37,5 timer i uka. Masse tid. Og vi har masse drømmer om den alderdommen dere. Vi skal reise til Spania, vi skal holde på med barnebarn, og det rock'n'roll hele tiden. Men også barna i barnehage, de på skole, de opptatt. Jeg kan ikke bo i Spania hele tiden, jeg har ledig tid. Er det mulig å gjøre noe med disse? I Nordaker har jeg altså 4300 mennesker i alderen 67-79, og veldig få av de mottar tjenester. Hvis jeg klarer å mobilisere 10% av de, hvor mange har jeg da, som kan bidra til varme nabolag? 430 mennesker. Hvordan skal jeg få tak i de? Vi hadde, da vi begynte å leke med denne ideen, så hadde vi en sånn idé, litt sånn ala når kongen, når folk blir 100 i Norge, så tror jeg kongen sender brev til de og gratulerer dem med dagen. Hva om vi sendte et brev til alle som gikk av med pensjon i Nordaker, og sa han har gjort en flott innsats i arbeidslivet i Norge? Vi trenger deg fortsatt i Nordaker. Vi har et opplag for deg. Har du lyst til å bidra i nabolaget med det du vil, når du kan? Har du lyst til å gjøre noe for naboen din? Hvor mange hadde sagt ja? Jeg tror jeg har sagt ja. Jeg har bodd på Røa i mange år. Bodde i et nabolag som var totalt ugjennomsiktig. Jeg kunne bidratt masse hvis jeg hadde visst litt med hva som skjedde rundt meg. Hvis jeg bodde en gammel dame som trengte mat, så kunne jeg tatt med meg og handlet for henne hvis jeg visste hvor hun var og at hun trengte det. Og så tror jeg vi må ta det veldig tidlig da. For jeg tror det sånn, jeg tror jeg har hørt det når vi er sykemeldt. Hvis jeg er sykemeldt mer enn 3 måneder, så kommer vi nesten ikke ut i arbeid igjen. Det vil si at vi må passe på å nå det så fort som mulig. For jeg tror ikke det mange uker i pensjonisttilværelsen før det å lage frokost et årsverk. Ikke sant? Ja, og vi må passe på. Derfor så må vi ta det før de blir vant med at lite veldig mye. Og da det sånn at for noen av oss det sånn at vi har en plan for alderdommen vår. Men for andre jo det arbeidslivet kanskje hele det viktigste du har. Når du mister det, så faller veldig bunnen ut av. Her kan vi si til dem, du har fortsatt behøvd. Har du lyst til å bidra? Og da ønsker vi i Nordaker å bruke dette til å skape varmere nabolag. Litt sånn basert på, inspirert av delingsøkonomien egentlig. Prøve å lage transparente nabolag. Prøve å få på plass en frivillighet. Og tenke, skal vi som kommune og som by ta et ansvar for å koordinere frivillighet? Det gjør masse frivillig arbeid i Nordaker. Vi har veldig flotte tjenester, men det mulig å merge dette sammen sånn at det henger sammen, altså samskape med andre for å skape et bedre og varmere nabolag. Og jeg tror det mye helse i det å være behøvd. Jeg trenger deg, du trenger meg, vi trenger hverandre. Og det jo ikke sånn som jeg sa tidligere med Fred, det jo ikke sånn at du enten den ene eller andre, plutselig skal du bare hjelpe. Nei, vi kan bidra hele tiden. Helt til det siste kan vi bidra. Jeg vet ikke om dere leste artikkelen om Christine Koht i går, eller i dag i Aftenposten, hvor hun går ut og viser ansiktet sitt. Hun veldig, veldig syk. Og hun gir et bidrag til samfunnet. Selv da går det an å
altså bidra lite grann. Og det må vi jakte I offentlig sektor, fordi jeg tror at dette bra for lommeboka til Nordaker, fordi at folk får bedre helse. Jeg tror det veldig bra for de som bidrar og hjelper, for de opplever fortsatt at de behøvd. Og de som bor hjemme, og kanskje har mistet sine kjære, og ensomme og så videre, de får et nettverk rundt seg som gjør at de blir tryggere. Eller som Finn Skårderud sier her, om man erfarer seg møtt, kan det utløse en opplevelse av selv å være I livet. En som tror på seg selv, som kan utrette noe her I livet, eller så ta melankolien vår, og det ikke bra for helsa, det ikke bra for lommeboka til offentlig sektor. Sammen skaper vi selvstendige og aktive liv, vår visjon I Nordre Aker. Jeg har 11 planer I Nordre Aker med mål og tiltak og strategier, og de ansatte husker ingenting av det. Ikke jeg heller. Bruker masse tid på det. Så sier jeg til mine ansatte, eller vi prøver å si til våre ansatte, husk en ting når du møter innbyggeren din. Det jeg gjør nå bidrar til å skaffe selvstendig, aktiv og god liv, eller gjør det ikke. Husk det. Og da veldig mye gjort, for kompetansen har de. Så det sånn at kultur og vaner noen ganger står I veien for å bidra til gode liv. Så det sånn da når vi spør, hvem du? Oi, du et menneske? Trodde du var en bruker? Og så det sånn når vi møter brukerne våre, som sykepleiere, ergoterapeut eller hva det så har vi en sånn utrolig lyst til å tenke at vi vet bedre om det vi møter enn dem selv. Hvor kommer det fra liksom? For da glemmer vi at vi snakker med noen mennesker, vi snakker med noen brukere, og jeg tross alt sykepleiere vet hva du trenger. Nei, det må vi slutte med, og I ytterste konsekvens kan det hende at våre ansatte I Nordre Aker bidrar til å redusere mestring, I stedet for å heie på det og bygge opp under mestring. Og det må vi slutte med. Og hvorfor det så vanskelig å møte de vi møter i bydelen, på samme måte som vi ønsker å bli møtt selv? Her et hus hvor det virker. Seniorhuset Pastor Fangesvei 22. Der snakker vi ikke om diagnoser og lidelser, vi snakker om mestring og bidrag. 27 beboere har fått et nytt hjem, og da de flytter inn så får de klar beskjed. Her du en nabo, du skal være en god nabo. Du trenger ikke å elske dem, men du skal si hei, og du skal være høflig, og du skal være hyggelig. Og så det sånn at vi ikke så veldig opptatt av hvilke diagnoser du har. Vi opptatt av hvordan du har lyst til å ha det I din alderdom. Og her syder og koker av aktiviteter. Berg skole har hatt elever her siden I hele høst, og jobbet og hatt aktiviteter sammen med de eldre i seniorhuset. Og det resulterte I at skolen i forrige uke arrangerte en generasjonsfestival. Med en klar ambisjon både for skole og oss, at vi skal bygge varmere nabolag ved å koble barn og eldre. Tåsen barnehage livsgledebarnehage. Vi så en video faktisk fra seniorhuset I stad, hvor barnehagen I nabolaget da der flere ganger I uka og gjør aktiviteter med de eldre. Villa Berg et rehabiliteringssenter for rusmisbrukere I Bymisjonen. De beboerne der de har også vært på seniorhuset, ikke for å hjelpe til eller gjøre noe som helst, bare være en kompis. Og det resulterte I at Knut, som var på rehabilitering, har fått seg en ny bestemor. Og hvorfor fikk han det? Fordi de ansatte ikke var ute etter hans historie, men hvor han var nå, hva han trengte fremover. Og så har vi Leiv som har kognitiv svikt, så vi tenker, ok, hva kan vi bruke han til liksom? Og så begynner de ansatte å lure på, hvem du Leiv? Og så finner de ut, han ekspert på bruksanvisninger. Så han altså husets veileder for alle de andre beboerne på bruksanvisninger, sånn at de skal lære seg å bruke tingene sine. Og sånn holder vi på. Fantastisk, vi må jakte ressurser. Rønningen Folkehøyskole har elever som da personlig support på smarttelefoner for de beboerne på huset. Vi har Sångsveien 66, som en bolig for psykisk utviklingshemmede. Vi her også flere ganger I måneden og gjør aktiviteter. Elever fra Nydalen videregående skole har alternativ undervisning på seniorhuset, og så videre. Vi kan nevne I fleng. Og vi har studenter. Heidi som driver dette stedet, hun veldig opptatt av at vi trenger tverrfaglighet I eldreomsorgen. Vi trenger også sosialarbeidere. Derfor har vi sosionomer som også har praksis på dette stedet. Og så russen da. Hvert år så de ute og ruller med russen. Og jeg var ute og rullet med dem I fjor. Og hvis dere ser oppe til høyre, så ser dere jeg får et kyss av en av beboerne. Og da hadde de også russeknuter I fjor, og en av knutene var da kyssebilinstruktøren. Jeg hadde altså 15 gamle damer og menn som stod I kø for å kysse meg. Jeg har aldri blitt klinet med så mange ganger I hele mitt liv. Det var helt fantastisk. Og det var noen som virkelig tok seg til rette, altså det var helt fantastisk. Og ved siden av deg ser dere Kari sammen med russen. Hun ble da forfatter I en alder av 87, fordi de ansatte så at hun var glad I å skrive. Og nå skriver hun masse dikt, holder foredrag, leser opp sine fortellinger, både til beboere og ellers på huset. Og sånn holder vi på. Og da vi skulle bygge dette huset, så snakket vi med en sosialentreprenør som hadde en gård på Eidsvoll. Nå tida mi ute, men jeg må si denne historien. Og så sier han, du, jeg har noen høner som ikke verper lenger, dere kan få de. Altså, ok, altså, hva tenker Heidi da som driver dette huset? Ja, men det fint. Så snakker hun med omsorgsbygg, kan dere bygge et hønsehus? Jeg skal få noen høner. Og så setter de opp et hønsehus ute i sandsagen utenfor boligen, og så flytter Persilla og de andre hønene inn, og hva skjer? De verper egg som bare det.
Og gjennom det så kommer det da frivillige igjen. Egg og bacon damer steker egg og bacon en dag i uka for beboerne på huset. Altså det altså et hus hvor det leves noe så vanvittig. Og jeg hører fortellingen til de som bor der, de har rett og slett fått et nytt liv. Mer levende, varmere nabolag, masse frivillige organisasjoner. Barn, unge lever sammen i naturlig fellesskap. De får nye kompiser og nye venner. Og hele livet rett og slett forvandlet på mange måter. Og Kvalnes har jo sagt vi må ha mer galskap inn i geriatrien. Dette galskap på mange måter. Men hvorfor skal vi slutte å leve når vi blir 80 eller 85? Vi skal holde på. Vi skal dø med skoene på. Da dør vi lykkeligere. Og helsa blir bedre for disse. Og vi trenger kanskje å bruke mindre tjenester. Og det mange rivere og drivere rundt dette. Ledelse viktig, kompetanse viktig, kultur og tradisjoner kanskje det verste få til dette skiftet. Vi jo skrudd sammen så kjedelig at vi gjerne vil gjøre det samme i morgen som vi gjør i dag, de fleste av oss. Og vi så dumme at vi fortsetter å gjøre det når det ikke tjener lenger. Og da må vi utfordre organisasjonen vår til å tenke nytt, selv om ting på stell og ting går bra. Vi skal være noe annet i morgen, og det handler dette om. Skal vi lage en god alderdom, så må vi mobilisere, vi må samskape sammen med frivillige og alle krefter for å få det til. Takk for meg.